Hei og velkommen til en ny vlogg. Jeg satt der og skal akkurat til å sminke meg inn. Det er derfor jeg har de klemmene. Og jeg bare sa, jeg har veldig lyst til å vlogge, så da gjør jeg det. Se hvem som kom til meg i går. Jeg har ikke sett henne på en stund, så det var så koselig. Hun skal være her med meg nå i noen dager. Det har liksom skjedd litt siden sist jeg vlogget, føler jeg. Jeg har vært hos frisøren. Jeg har fått mørkere hår. Jeg har klippet meg ganske kort. Nå har jeg nettopp stylet det litt. Jeg begynte faktisk på en vlogg når jeg var hos frisøren, fordi at jeg var i Bergen, og jeg tenkte at jeg skulle vlogge mens jeg var i Bergen. Men det ble litt travelt. Det var så mye rart som skjedde på den Bergensturen. Jeg skulle jo egentlig leie en bil, men de kansellerte bilen, og det var fordi at jeg ville ha enda mer ting fra Bergen til Oslo, og så bestilte jeg tog. Men så ble det flom i Norge, så alle togene ble kansellert. Og så var flyet så sinnssykt dyrt hvis jeg skulle ha to kofferter og Ayla, sånn at jeg fikk med meg litt ting. Så da ble jeg i Bergen litt lenger enn jeg trodde. Men jeg gjorde faktisk ikke så mye når jeg var der, fordi at Emil var ikke der engang. Han var i Stavanger. Jeg har nettopp vært på et veldig spennende møte, og jeg er så glad. Jeg gleder meg sånn til jeg kan dele dette med dere. Jeg prøver bare å nyte prosessen litt, og bare sånn tenke hvor heldig jeg er som får lov til å gjøre dette. Så jeg gleder meg. Håret mitt, jeg trenger en liten touch-up etter sommeren. Man ser det kanskje ikke så godt på kamera, men jeg har veldig, veldig lyst hår, og jeg føler at det har blitt litt gult. Av solen, jeg har vært dårlig på å bruke blåshampoo også, så nå gleder jeg meg til å bare freshe opp. Jeg tror kanskje jeg skal gå pitt litt mørkere, og så litt kaldere. Jeg er veldig flink til å bruke varmebeskyttende, men jeg er liksom ikke så flink til å være sånn obs på håret mitt når jeg er i utlandet, for eksempel. Jeg bader i klor, jeg bader i saltvann. Jeg har liksom ikke vært vant til å tenke over sånne ting når det gjelder håret mitt, fordi at jeg har ikke pleid å så farge det egentlig. Det blir veldig, veldig deilig. Da var jeg hjem igjen, tilbake på godplassen, og se så fint håret mitt ble. Ganske mye mørkere, men vi tok fortsatt noen striper foran, og så er det litt striper inni her som dere kan se. Og vi klippet også litt, fordi at jeg vet jo ikke helt når jeg skal tilbake, og når jeg kommer til å være i Bergen igjen, så da vil jeg bare klippe det litt kort, sånn at det er sunt og friskt. Jeg klarer liksom aldri å bestemme meg. Jeg føler at det er annen hver gang. Vil det bli mørkere, så vil det bli lysere, og så vil det bli mørk igjen. Det er så vanskelig, men det var akkurat dette jeg trengte nå. Og jeg er så fornøyd. Jeg går til Marcel Frisør. Fikk også med meg verdens beste hårprodukter fra Miriam Quevedo. Jeg bruker som oftest denne rosa serien. Så dette er shampoo og balsam. Og så er det denne som jeg tar i håndkle tørket hår etter jeg har dusjet. Hvis dere hører Emil, så er det fordi at nå sitter han inne på soverommet. Fordi at det er jo der han har pulten sin. Nå er det litt ommøblert her. Fordi at kompisen til Emil bor inne på det gamle gamerommet til Emil. Nå har det blitt sånn at når jeg er i Bergen, så må jeg innom alle jeg må innom. Nå er jo det sånn at jeg ikke bor her med, og jeg kan ikke bare se de når som helst når jeg vil, så da må jeg prøve å rekke alt jeg skal de få dagene jeg er her. Og jeg bare merker nå når jeg er i leiligheten at typ alle tingene mine er her, så jeg krysser fingrene for at jeg klarer å fikse en bil, sånn at jeg faktisk får kjørt. Sko, beautyprodukter, altså jeg har et speil, jeg har pyntet ting. Jeg har masse i alle skuffene og alle kommodene, så det hadde bare vært digg å fått litt mer over. Jeg har vært på Findings i helgen. På Findings så har jeg klart å få en blåveis. Jeg tenkte kanskje at dere ikke klarte å se den så godt, men jeg føler dere klarer å se den likevel. Men det som er bra med denne, det er at den er inne i øyelokket. Så jeg har tenkt at nå når jeg ser rett frem, så ser man ikke, men den ser faktisk ganske godt. Fordi at den har blitt litt mørkere noen dager, gått noen dager. Men det er i hvert fall mest inne i øyelokket. Hvis jeg ser ned og drar opp øynbrynet, så ser man det ganske godt. Det skjedde jo da altså når jeg var på sparkesykkel. Jeg sparkesyklet inn i et fortau, og så falt jeg av sparkesykkelen, og så fikk jeg rattet i øyet. Og jeg hadde så vondt. Jeg trodde jeg hadde fått hjernerystelse. Jeg begynte å grine. Det gjør jeg aldri når jeg får vondt. Jeg griner alltid i hele verden. Jeg griner sikkert 3 ganger om dagen når jeg ser på TikTok. Jeg griner en vanlig tirsdag kveld når jeg tenker at noen i familien min skal dø. Men jeg griner ikke når jeg får vondt. Så dette ansiktet her, det trenger litt sminke, så jeg får dekket det, og så skal jeg komme i gang med dagen. Men det som jeg egentlig var mest stresset over med blåveisen, det er at jeg har en skjut om akkurat en uke. Og den blåveisen, den må bare være vekket til det, altså. Hvis ikke, så blir jeg helt opp
oppgitt. Det er bare sånn, hva er oddsen? Jeg har ikke så mange shoots i livet mitt, og så skjer dette rett før. Just my luck. Jeg føler jeg har ganske uflaks i livet, faktisk. Det er noen produkter du kjøper, og så blir livet ditt bare litt bedre. Og jeg vil faktisk påstå at det har skjedd etter jeg fikk disse produktene. Og det er 4 produkter fra Premium Tech, men før jeg snakker mer om det, så vil jeg bare si at jeg har en rabattkode, og det er Jenny20, og den gir dere 20% rabatt på nettsiden til premiumtech.no. Det er norsk nettside, det er superrask levering, det er heller ingen toll. Og der har de alt fra airfryers, støvsuger, hårføner, smartklokke, helt geniale ting til hjemmet ditt, og masse mer. Så dette er en rabattkode jeg vet at dere kommer til å elske. Jeg kommer 100% til å bruke min egen rabattkode og kjøpe enda flere ting fra nettsiden deres. Her er produktene jeg snakket om, og for det første, hvor sinnssykt fine er ikke alle produktene? Og her er det produktet jeg har fått aller mest spørsmål om. Altså, DM-en min ble bombardert på Instagram når jeg la ut av denne. Men det er også det eneste produktet som jeg har vist. Og sammen med denne hårføneren, dritfin. Og til slutt, airfryer. Altså, matlaging har aldri vært lettere. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke har investert i en airfryer tidligere. Det er verdt hver eneste krone. Akkurat denne er også kåret til Best i Test 2023. Og jeg har faktisk så vidt brukt ovnen og stekepannen siden jeg fikk den. Den har en 360 varmesirkulasjonsteknologi, som gjør at man slipper å riste eller snu maten. Trenger ikke forvarming, superenkel å vaske, gjennomsiktig vindu så man ser maten, forhåndsinnstillinger, 2 års garanti, den har også en app. Som dere ser her, så kan dere koble den til appen, så kan dere følge med, det er masse oppskrifter der, og så videre. And the list goes on. Bare sjekk ut nettsiden hvis dere vil lese mer om den. Og her ser dere noen av de digge måltidene jeg har laget. Toast. Hør så crunchy den er. Kylling, potetpotter og grønnsaker. Hadde ekstra potetpotter, så jeg lagde loaded fries etterpå. Nam! Enten du liker å lage mat, eller ikke liker å lage mat, denne er helt perfekt, og det er faktisk den perfekte gave. Jeg har også blitt så produktiv etter jeg fikk den. Altså, jeg har tid til å gjøre 10 forskjellige ting, mens maten bare lager seg selv. Og den ser jo også dødsfin ut på kjøkkenbenken. DM-en min ble bombardert både på Snapchat og på Instagram når jeg la ut video. Jeg ser faktisk frem til hver eneste kveld når jeg kan ta på stjernehimmelen og bare slappe av. Det er så koselig! Og jeg vet at det er flere barn som har denne, men det absolutt ikke bare for barn. Den gir meg så mye glede. Det er 10 forskjellige moduser å velge mellom. Du får med en fjernkontroll. Det er også innebygd Bluetooth-høytaler. Og bare tenk utover høsten og vinteren så trist det kan være når det blir så fort mørkt. Men det blir ingen vinterdepresjon når man har stjernehimmel. For å si det sånn, jeg kommer aldri til å gå tilbake til vanlig tannbørste nå etter jeg har prøvd elektrisk tannbørste. Jeg føler jeg har vært hos tannlegen både morgen og kveld. Tannbørsten har 4 pussemoduser, prisvinnende batteritid. Den har faktisk alt du trenger, og kan vi snakke om designet. Den finnes også i flere farger, hvit, svart, og jeg angrer litt på at jeg ikke tok rosa, nå når jeg har veldig lyst på en girly leilighet. Men denne hvite er jo bare helt nydelig fin. Denne hårføneren er ikke som andre hårfønere. Den tørker håret raskere og mer effektiv enn en tradisjonell hårføner. Og teknologien som denne har gjør at den bekjemper tørt og statisk hår og forbedrer glansen. Og om det er én ting jeg har, så er det frizzy hår. Og som dere ser, her er det ingen frizzy hår på meg etter jeg har fønt det, noe jeg vanligvis alltid har. Den er best i test i 2023. Det er også magnet, så det er veldig lett å bytte hodet. Og selve hårføneren veier nesten ingenting, noe som er superdig siden jeg synes det er så slitsomt å føne håret. I hvert fall hvis hårføneren er tung. Så hvis du trenger hårføner, denne anbefales på det sterkeste. Og ikke glem rabattkoden min Jenny20 for 20% rabatt på disse fantastiske produktene og på nettsiden til premiumtech.no. Men altså, dette er ikke verst kjøleskap til å være en person. Sånn som dette kan faktisk ikke kjøleskap se ut. Jeg må faktisk komme meg på Klaas Olsson eller noe og så kjøpe sånne organiseringsbokser. Dette derimot er goals. Neida. Og en til limonade. Nei gud, jeg kan jo drinke i vei de neste helgene. Da var jeg ferdig sminket, jeg klarte faktisk å skjule blåveisen min litt, så det var jo veldig bra. Jeg har også skiftet genser, jeg klarte å søle blush på hele genseren min. Knallrosa blush. Så nå har jeg byttet til en annen hvit genser, fordi jeg merker nå når jeg er en person, så synes jeg det er vanskelig å vaske klær, uten at det kun er sånn 2-3 plagg i vaskemaskinen. Så er det nesten bedre å vaske klær til 2 personer. I Bergen så pleier jeg å klage litt på hvor sånn, Emil, jeg vasker klærne dine så ofte. Men det er nesten bedre å vaske for 2, fordi da fyller du i hvert fall opp en maskin. Jeg kommer sikkert å angre på at jeg sa dette. Så
findingshelgen, og noen dager før så hadde jeg besøk av min venninne, og da leide vi bil, og så dro vi på Oslo Fashion Outlet, og så dro vi også ut på Sandvika Storsenter. Jeg hadde egentlig tenkt til å vise kun en og en ting, men jeg la alt bare på bordet i stedet for. Så gikk jeg innom Mango, og da så jeg denne dritfine vesken. Jeg har også sett den på nettet før. Så nå når jeg så den i virkeligheten, så måtte jeg bare ha den. Sykt fin nå til høsten. Så kjøpte jeg et svart belte, siden jeg har ingen belte her. Alt ligger i Bergen, og jeg ville bruke det til et skjørt. Og en litt sånn glitter heklegenser. Så de tre tingene er fra Mango. Og så dro vi til Oslo Fashion Outlet. Og der gikk jeg innom en butikk som heter... Her er navnet. Se på disse søte skålene. De hadde så mange fine fat. Skålene egentlig alt var dritfint. Og jeg vil at denne leiligheten skal være litt girly. Så da plukket jeg med disse to. Angrer på at jeg ikke tok fatene. Det eneste med fat er at da vil man ofte kjøpe sånn fire stykk. Men skåler går liksom fint. Jeg kan ha chips i disse, godteri i disse. Så vi begynte med disse denne gangen. Og selv om jeg vil ha jenteapartment med litt fargeinnslag, så vet vi ikke hva jeg vil om et par måneder. Om jeg fortsatt vil ha girl apartment om et halvt år, så kan jeg investere i litt søte fat. Siden jeg fant ikke de på nettsiden, så jeg tror jeg må bare få tak i disse på outleten, faktisk. Og så gikk vi på Lyko, tror jeg det var. Hårstrik, denne rensen. Den har jo jeg fra før vi rosa, men jeg er tom. Den gule tror jeg er for sensitiv hud. Og så solkrem, denne har jeg hørt masse positivt om. Og så gikk vi på tights.no outleten. Disse har dere sikkert sett 1000 ganger før. Venninnen min kjøpte den, hun spiste den seriøst opp i bilen på veien hjem. Jeg lagde en cheesecake. En proteinostekake i Bergen, og da brukte jeg sukkerfri gelé med bringebærsmak, og så det ville jeg lage her også. Det var sykt greit å bare ha i kjøleskapet. Godteri, chips, pannekaker, pre-workout. Og jeg liker best å trene i treningsgensere. Og prisene på den outleten var helt syk. Altså, den tror jeg koster sånn 100 kroner. Så da tok jeg med meg hjem en grå, svart og grønn treningsgenser. Emil fikk noen sokker, og dette sykt digge joggesettet. Heldig han skulle ønske det var til meg. Da er vi byttet til treningsklær. Jeg tenkte at meg og Ayla skulle gå en litt lang tur, siden det er så fint vær. Jeg tror ikke det skal være det de neste dagene. Og jeg har fortsatt ikke gått så mye i området. Selv om det er en stund siden jeg fikk leiligheten, så har jeg fortsatt vært veldig mye frem og tilbake. Jeg har ikke hatt en ordentlig hverdag her eller noen ting. Og jeg tenkte at dette var noe jeg skulle gjøre når jeg gjorde det med noen, eller jeg var med Emil. Fordi at det er så mange hunder her, og Ayla bjeffer jo på alle, og da synes jeg det er slitsomt å gå en sånn kjempelang tur. Når den tiende hunden kommer, og hun klikker, så blir jeg demotivert. Men jeg skal ta med god bit, og så ser vi hvordan det går. Jeg vet at det er et vann som 15 minutter unna. Så jeg tenker, hvorfor ikke? Og så har jeg faktisk bilen til mamma nå. Fordi at hun dro til Bergen, så da lånte jeg den i mellomtiden. Så jeg vurderer å dra til Sandvika i kveld til senteret, fordi at de hadde en så sinnssykt bra Sara der. Og når vi var der rett før Findings, så var jeg ikke in the mood til å shoppe her, fordi at da hadde vi holdt på i sånn 8 timer den dagen og stått masse i kø. Jeg har litt lyst til å sjekke ut den Saraen. Det var så ryddig. Det var sånn ingen folk. Det var dritstort. Så kan jeg kjøpe litt organiseringsbokser. Jeg har kjøpt noen på Amazon, men ikke sånne som skal til kjøleskap og sånn. Så da kunne jeg gått innom Klaus Olsson og bare gjort litt ærende. Så deilig også å gjøre det når jeg har bil. Så ja, jeg tror det er det jeg skal i ettermiddag. Jeg har bestilt litt nye ting fra Sara Home og Amazon, som jeg nettopp sa. Og de tingene fra Amazon, de er så søte. Det er så søte kopper, det er sugerør, det er sånn oppbevaringsbokser. Det er så mye fint. Men jeg er litt usikker på hvor lang leveringstid det er, så jeg får gå inn og sjekke om jeg får det denne uken. Jeg håper det. Det tar liksom litt tid før ting er på plass. Om akkurat 2 uker i dag, så skal jeg en siste tur til Bergen. Og så skal jeg fylle bilen til pappa, og da har jeg fått med meg alle tingene her. Men det blir så deilig at det blir sånn siste gang, og det blir selvfølgelig ikke siste gang jeg er i Bergen og besøker hjemme og sånn. Men siste gang der jeg føler at jeg trenger å frakte sykt mye ting. Siden siste gang jeg var i Bergen, jeg kjøpte jo 2 kofferter bare sånn at jeg skulle få med meg litt ekstra klær, så det blir litt deilig å ha alt samlet på et sted, så hvis jeg skal på besøk, så tar jeg med meg det jeg trenger. Og nå er det faktisk over en uke siden meg og Emil har sett hverandre, og det er sånn, jeg har 2 uker til jeg skal se henne igjen, og det er vel det lengste det har gått uten at vi har vært med hverandre, og det går egentlig veldig fint, det er jo selvfølgelig kjipt, men vi snakker hele tiden.
vi facetimer hverandre, eller det er vel mest jeg som facetimer, men det er jo kun fordi jeg facetimer så ofte, at han får ikke tid til å facetime før jeg facetimer på nytt. Så det går i hvert fall veldig fint, og det som er så bra, det er jo at når vi besøker hverandre, så kan vi besøke hverandre litt lenger. Det er ikke sånn at vi er forpliktet til å være noen av stedene egentlig, så når han kommer i september, så tror jeg han skal være her en liten stund. Jeg følte det plutselig ble litt mørkt, men jeg føler det er generelt ganske fint lys i leiligheten. Det jeg synes er veldig viktig i en leilighet, det er dagslys. Og jeg har i hvert fall hatt det nå på sommeren, så vi får se hvordan det blir på vinteren. Men på vinteren så har jo ingen i Norge dagslys, holdt jeg på å si. Og jeg kan faktisk ikke tro at sommeren snart er over. Jeg føler det så vidt har vært sommer. Men det er fordi at jeg har gjort sånne praktiske ting som å flytte og ikke være på ferie, sånn jeg har bare vært en uke på ferie. Det ligger forresten en bot i sofaen som jeg fikk når jeg parkerte utover her. Jeg har brukt morgenen på å gjøre et samarbeid, og nå tenkte jeg faktisk at jeg skulle begynne å ommøblere. Jeg kjenner at det er litt tiltak. Hvis dere husker, så veier faktisk sofaen min 100 kilo. Kommoden også er jo fylt med ting, så den er kjempetung. Det er også veldig fint vær ute. Sol. Jeg burde kanskje gjort dette en dag da det ikke var så fint vær. Men som jeg nevnte, jeg har lyst til å bestille de siste møblene. Jeg vil at ting skal komme på plass. Så skal jeg prøve de ulike alternativene som jeg får til på dette lille rommet mitt. Jeg tenkte at jeg skulle filme herifra, men dere ser faktisk ikke alt, fordi at kommoden er jo der, men jeg viser resultatet etterpå når jeg har flyttet. De forskjellige tingene, jeg vet ikke helt hvor jeg skal begynne. Jeg tror kanskje jeg må begynne med å flytte kommoden. Så nå har jeg endret til første alternativ, og det er sofaen her, bord, stol, spisebord og kommode under TV-en. Og jeg likte ikke så godt kommode under TV-en, altså det går faktisk akkurat. Det blir et ganske stort hull her, fordi at det er en stikkontakt bak der. Utenom det så funket det jo, jeg kunne jo hatt en TV-benk i stedet for. Her er det greit. Måtte ha funnet en ledningløsning her. Skjule det med en eller annen boks eller noe. Så sånn sett så synes jeg egentlig det var fint. Det ble ganske luftig. Luftig og fint. Det eneste som jeg tenker på. Nå er det litt rot der. Og den står midt i luften, holdt jeg på å si. Den skal jo inn til veggen. Det var at jeg ville jo ha en pult. Det var derfor jeg tenkte at jeg skulle ommøblere. Så da måtte jeg jo eventuelt ha flyttet spisebordet enda lenger bort, og så hatt en pult, eller omvendt. Ikke omvendt, fordi at da kommer spisebordet fornemt døren. Decisions. Men jeg synes det ble greit. Det ble faktisk bedre enn jeg trodde. Sånn, der har jeg flyttet spisebordet litt, og det er plass til en pult der, men det blir veldig sånn oppi hverandre. Så kanskje denne leiligheten rett og slett er litt for liten til pult, men utenom det så synes jeg ikke det var så gale. Det var veldig luftig og fint nå. Stakke Ayla nå når jeg skal flytte på enda mer ting. Da har vi alternativ 2. Speilet er der, kommoden er der, sofaen er her, og spisebordet der. Det eneste er denne pulten da. Jeg kunne jo kanskje hatt kommoden lenger inn, og så en pult på siden. Uffa meg, nå var jeg usikker. Help a girl out og si hva dere syns. Men da har jeg vel egentlig prøvd de alternativene jeg tenkte. Så da er det bare til å flytte alt tilbake igjen, tror jeg. Og så er det nesten sånn at jeg tenker at jeg kan ha en pult under TV-en. Hvis den er litt mindre, kanskje litt smalere enn kommoden. Jeg har jo uansett bare en stasjonær. Dere må gjerne kommentere. Sånn, det var den lille session. Nå er det egentlig bare til å ta alt tilbake igjen. Nå er jeg så vant til det andre at nå når det var sånn, så følte jeg ikke at det var helt sånn igjen. Gi deg da. Det er bare litt ommøblering. Og så var vi tilbake til sånn det var.
Da skal jeg ta turen til Sandvika. Jeg fikk ikke tid i går, og det er flere av dere som har sendt meg tips på Snapchat, så jeg gleder meg til å sjekke ut de butikkene. Når meg og Andrea gikk rundt der, vi ble så forvirret. Det må være det største senteret jeg har vært på. Jeg vet ikke om det er Norges største eller noe. Det var mer forvirrende enn lagunen, men da vet man liksom hvor ting er. Her hadde ikke vi peiling. Enda en hål fra når jeg var på Sandvika Storsenter. Viftene på, jeg holder på å lage mat, men jeg håper dere hører meg selv om. Så det første jeg kjøpte, jeg filmet ikke så mye når jeg var der, fordi at Ayla var i bilen. Og jeg var der kanskje sånn 1,5 timer, men jeg har ikke så vidt til å la hun være i bilen i timesvis, siden det er fortsatt ganske varmt ute. Men i hvert fall, der kjøpte jeg en håndsåpe. Litt dyr og unødvendig håndsåpe, om jeg skal være helt ærlig. Jeg tror den kostet 500, men den er veldig fin på kjøkkenet. Så da blir det på en måte en litt pyntedetalj også, fra Byredo. Og så gikk jeg på Clas Ohlson. Der kjøpte jeg disse buksene. Jeg synes disse er helt geniale, og denne var veldig fin. Jeg hadde egentlig lyst på en lilla eller rosa eller noe. Jeg har rosa og gul fra før. Men disse beige også var faktisk veldig fine. Så jeg kjøpte to i den størrelsen. Og så kjøpte jeg en liten fin farge. Og så kjøpte jeg den, den og den til sminken min. Jeg sminker meg i vinduet hver eneste morgen. Jeg kan filme det nå sånn at dere ser hvor sinnssykt rotete det blir etter jeg har sminket meg. Så jeg har litt lyst til at disse bare skal stå i vinduet egentlig. Eller kanskje sminken min skal stå i hyllen der borte. Og så flytter jeg bare disse til vinduet hver morgen. Og jeg har egentlig mange sånne i Bergen. Men de er så skitten. Jeg har hatt det siden jeg bodde med eksen min på Sotra utenfor Bergen, som er sånn uten å kjøpe 7 år siden. Til kjøleskapet kjøpte jeg 2 sånne. 2 store, 2 små. Og til slutt gikk jeg innom Sara. Der kjøpte jeg. Denne var litt low waist, litt løs grå jeans. Jeg har lyst på det til høsten. Jeg har ikke en som er så løs og som er low waist. Jeg elsker low waist faktisk. Sykt å melde. Men veldig fin. Så kjøpte jeg også en litt mørkere grå. Denne var ikke så low waist, men fortsatt litt low waist. Og ganske løs den også. Det er i tillegg så mye diggere enn plagg. Det er litt større. Nå var det veldig svart. Jeg kan prøve det på en gang. Denne var veldig fin til jeans i hvert fall. Den er litt inntilsittende. Og så kjøpte jeg en bomber jacket. Åh, lyset. Emil vet at det som irriterer meg mest når jeg spiller inn YouTube-video, det er hvis jeg sitter og snakker, og det blir mørklys, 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 mørklys. Men her er en grå bomber jacket. Jeg har vel 2 grå, sånne skinnjakker. Men jeg har ingen bomber jacket! Denne var veldig kul til de grå jeansene, de var de som liksom. Det var sånn at jeg kjøpte den også. Oi, den lille gulglomben. Og nå ser dere hvordan det egentlig ble, fordi at sånn som jeg hadde det i sted, holdt jeg på å si, det funket ikke, fordi at alt bare falt. Men nå står liksom alt veldig stabilt. Her er klypene mine, litt pudder, innskygge. Her er enda flere pudder, foundation. Her er liksom primer. Så det er faktisk mye deiligere å ha det sånn, enn å ha det i en toalettveske, når jeg den sminker meg her hver eneste dag. Det er sikkert ikke så bra at det står ved vinduet med tanke på kulden, at det kommer sol inn, men det finner jeg ut av. Og så skal sminkespeilet mitt stå der. Jeg har et speil som jeg pleier å sminke meg med, men det er i Bergen. Over til kjøleskapet. Jeg ble overraskende fornøyd. Her er det 2 av de store boksene, og så har jeg de 2 små her. Så her har jeg pålegg, smør, litt ost, eye patches. Øverst er litt drikke og en skitmask. Ikke det fulleste kjøleskapet. Og her har jeg disse jalapeno, tacosaus, pesto, Red Bull min, cottage cheese. Og her har jeg grønnsaker. Her er potet og litt andre grønnsaker. Den passer vel egentlig bedre der. Så selv om det ikke er det fineste, så er det i hvert fall ryddig. Så jeg fikk i hvert fall brukt buksene til noe nyttig i hvert fall. Denne skuffen så hadde jeg sengetøy. Men man skifter jo ikke på sengen hver eneste dag, men man bruker truser også hver eneste dag. Så da tok jeg sengetøy under sengen. Og så brukte jeg disse som jeg kjøpte til truser og sokker. Her er litt BH-er. Jeg har det meste i Bergen. Og så er det bare en duk. Så ser jeg hva jeg gjør med den. Jeg tar sikkert den under sengen også. Jeg bruker ikke den så ofte. Så veldig fornøyd med disse også, som jeg kjøpte på Clas Ohlson. Ikke at dere trengte å se det, men organized, you know. Og her har den lille fått plass på kommoden.
Her har jeg bilnøkkel, vanlig nøkkel, kortholder, AirPods, godbiten til Ayla, solbriller og så videre. Så den funker fint der. Hvertfall når jeg ikke har ordentlig gang. Jeg skal få kjøpt flere organiseringsbokser, sånn til skuffer som dette.